Leksjon 1. Sunne vaner. Har du spist mer frukt og grønnsaker i det siste? Ja, det har jeg. Jeg har merket stor forskjell i energinivået mitt siden jeg begynte. Det er flott å høre. Hva slags endringer har du lagt merke til? Jeg føler meg mer våken om dagen, og jeg blir ikke like trøtt om ettermiddagen. Det er kjempebra. Det er utrolig hvor små endringer kan ha så stor innvirkning. Definitivt. Jeg har også sovet bedre, noe som er en stor bonus. Det høres ut som du virkelig drar nytte av det. Hva er din favorittfrukt eller grønnsak nå? Jeg har vært glad i avokado og spinat. De er så allsidige og næringsrike. Jeg må prøve dem. Takk for inspirasjonen. Leksjon 2. Visumbekymringer. Jeg er litt nervøs for forbindelsesflyvningen og visumprosessen. Hva om det er en forsinkelse? Ikke bekymre deg, de behandler vanligvis visum ganske raskt under opphold. Virkelig? Jeg har aldri gjort dette før, så jeg er ikke sikker på hva jeg kan forvente. Det er vanlig for internasjonale reisende. Flyselskapets ansatte vil guide deg gjennom det. Det er en lettelse. Jeg vil bare ikke gå glipp av neste fly på grunn av papirarbeid. Så lenge du har alle dokumentene dine klare, skal det gå greit. Jeg skal dobbeltsjekke alt før jeg drar. Takk for at du roet nervene mine. Ikke noe problem. Trygge reiser, og nyt turen. Jeg vil. Krysser fingrene for at alt går som planlagt. Leksjon 3. Reisesikkerhet. Har du vurdert noen sikkerhetstiltak for vår kommende tur? Ja, jeg har tenkt på det. Det er alltid godt å være forberedt, spesielt når du reiser med andre reisende. Definitivt. Jeg tenkte at vi skulle beholde kopier av passene og viktige dokumenter. Det er en smart idé. Jeg pakker også med et lite førstehjelpsutstyr for sikkerhets skyld. Bra samtale. Hva med å holde kontakten? Bør vi få et lokalt SIM-kort? Ja, det er viktig for navigasjon og nødsituasjoner. Jeg skal undersøke de beste alternativene. Vi bør også bli enige om et møtepunkt i tilfelle vi blir separert. Absolutt. Sikkerhet først, spesielt på ukjente steder. Jeg føler meg bedre å vite at vi er på samme side. La oss gjøre denne turen både morsom og trygg. Leksjon 4. Betunes arv. Visste du at han i noen år etter Betune viet seg til behandlingen av tuberkulosepasienter? Ja, jeg leste om det. Det er utrolig hvor mye han bidro til medisin i løpet av den tiden. Han var virkelig dedisert. Tuberkulose var et så utbredt problem den gang. Det er inspirerende hvordan han brukte ferdighetene sine til å hjelpe så mange mennesker, selv under vanskelige forhold. Hans arbeid la grunnlaget for moderne behandlinger. Vi skylder ham mye. Absolutt. Det er viktig å huske skikkelser som han som gjorde en slik forskjell. Jeg lurer på om det finnes noen bøker eller dokumentarer om livet hans. Det er det sannsynligvis. Vi bør se nærmere på det og lære mer om reisen hans. Det er en god idé. Historien hans fortjener å bli delt og huske.
Leksjon 5. Pocahontas, reise. Visste du at Pocahontas forble en venn av kolonien og til og med giftet seg med John Rolfe, en av nybyggerne? Ja, jeg husker at jeg leste det. Hun spilte en så viktig rolle i å bygge bro mellom kulturer. Det er fascinerende hvordan hun reiste til England i 1616. Kan du forestille deg hvordan det var for henne? Det må ha vært overveldende, men også en utrolig opplevelse. Hun var et symbol på fred og forståelse i en turbulent tid. Historien hennes er en påminnelse om viktigheten av empati og tilknytning. Jeg lurer på hvordan livet hennes kunne vært annerledes hvis hun ikke hadde tatt disse skrittene. Det er vanskelig å si, men arven hennes fortsetter å inspirere folk selv i dag. Absolutt. Hun er en ekte historisk skikkelse som er verdt å huske. Leksjon 6. Øya-eventyr. Hvilke aktiviteter synes du vi bør gjøre når vi kommer dit? Absolutt snorkling og dykking. Undervannsverden der skal være utrolig. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve dykking. Det er et must. Korallrevene og livet i havet er fantastisk. Hva med andre aktiviteter? Finnes det turstier eller kultursteder? Ja, det er mange alternativer. Vi kan utforske øyas historie og naturlige skjønnhet. Denne turen kommer til å bli fullpakket med eventyr. Jeg kan ikke vente. Samme her. La oss lage en liste så vi ikke går glipp av noe. Flott idé. Dette kommer til å bli uforglemmelig. Leksjon 7. Regnvær. Tror du regnet vil vare lenge? Prognosen er ikke alltid nøyaktig. Vanskelig å si. Det kan klarne opp i løpet av ettermiddagen, men vi bør være forberedt i tilfelle. Jeg håper å tilbringe dagen utendørs. Kanskje vi kan finne innendørsaktiviteter som backup. Det er en god plan. Det er et museum i nærheten vi kan besøke hvis det ikke stopper. Jeg har hørt gode ting om det stedet. Det kan være en fin temposkifte. Nøyaktig. Vi kan fortsatt få mest mulig ut av dagen, regn eller sol. Du har rett. Fleksibilitet er nøkkelen når været ikke samarbeider. La oss holde øye med himmelen og bestemme oss mens vi går. Høres bra ut. Uansett, det blir en morsom dag. Leksjon 8. Tekniske problemer. Selvfølgelig, hva ser ut til å være problemet? Jeg klarer ikke å åpne den. Jeg har prøvd de vanlige metodene, men ingenting fungerer. Det er frustrerende. Har du sjekket om det er en oppdatering eller en feil? Ja, det gjorde jeg. Alt virker oppdatert, men det svarer fortsatt ikke. Kanskje det kan hjelpe å starte enheten på nytt. Noen ganger løser det problemet. Jeg skal prøve det. Takk for forslaget. Ikke noe problem. Hvis det ikke fungerer, kan vi slå opp noen feilsøkingstips. Jeg setter pris på din hjelp. Teknologi kan være så vanskelig noen ganger. Det kan det virkelig. La oss finne ut av dette sammen. Leksjon 9. Miljøvennlig mat. Hørte du om gårdene som produserer økologisk ren mat av topp kvalitet?
Ja, jeg synes de burde sende produktene sine til skoler og barneprogrammer. Det er en fantastisk idé. Det vil fremme sunt kosthold fra ung alder. Nøyaktig. Barn vil ha så mye nytte av ferske, næringsrike måltider. Det kan også lære dem om bærekraft og hvor maten deres kommer fra. Det er en så viktig lærdom. Det er en vinn-vinn for alle. Jeg håper flere gårder og skoler begynner å samarbeide om tiltak som dette. Jeg også. Det er et skritt mot en sunnere fremtid for neste generasjon. Absolutt. Små endringer kan ha stor innvirkning. Leksjon 10. Matlagingskaos. Jeg antar det. Ja, svarte jeg. Først ber mamma meg om å ta ut matlagingen, så jeg tar ut mikseren nå. Vent, hva skjedde videre? Gikk alt på skinner? Ikke akkurat. Jeg sølte mel ved et uhell overalt, og det var et rot. Å nei. Men det er en del av moroa, ikke sant? Matlaging er alltid et eventyr. Ekte. Vi endte opp med å le av det og gjorde det beste ut av situasjonen. Det er ånden. Ble den siste retten ok? Overraskende nok, ja. Det var deilig, til tross for kaoset. Se. Noen ganger fører de mest rotete øyeblikkene til de beste minnene. Du har rett. Jeg glemmer aldri den dagen på kjøkkenet. Leksjon 11. Tapt og funnet. Ok, jeg gir deg beskjed hvis vi finner en lommebok som samsvarer med beskrivelsen. Tusen takk. Jeg har gått tilbake i skritt hele dagen, men uten helt så langt. Ikke bekymre deg, vi skal gjøre vårt beste for å finne den. Kan du bekrefte fargen og eventuelle særtrekk? Det er en brun lommebok i skinn med en liten ripe foran. Den har også initialene mine inngravert. Skjønner det. Vi vil holde utkikk og sjekke tapte og funnet poster. Jeg setter stor pris på hjelpen din. Den har noen viktige dokumenter inni. Vi forstår hvor stressende dette kan være. Vi kontakter deg så snart vi har noen oppdateringer. Takk igjen. Krysser fingrene for at det snart dukker opp. Ikke noe problem i det hele tatt. Vi er her for å hjelpe. Leksjon 12. Utforsk heksestien. Det høres gøy ut. Heksestien? Jeg tenker på å utforske en sti i nærheten denne helgen. Og heksestien er fascinerende. Den er full av historie og skumle legender. Virkelig? Jeg visste ikke at det hadde en slik bakgrunn. Hva er den mest interessante delen? Det er gamle merker langs stien som forteller historier om hekseprosessene fra århundrer tilbake. Det er spennende. Jeg elsker stier som har et historisk element over seg. Du bør definitivt sjekke det ut. Bare ta med et par gode sko og kanskje en lommelykt. En lommelykt? Er det så mørkt? Noen deler er skyggelagt, og det øker atmosfæren. Du vil føle at du går tilbake i tid. Nå er jeg enda mer spent. Takk for tipsene. Leksjon 13. Hold deg motivert. Jeg skal huske det.
Har du noen forslag for å holde motivasjonen oppe i prosessen? Absolutt. Å sette seg små, oppnåelige mål kan utgjøre en stor forskjell. Det gir mening. Å dele det ned i mindre trinn føles mindre overveldende. Nøyaktig. Og ikke glem å feire fremgangen din, uansett hvor liten. Jeg liker den ideen. Det er lett å fokusere på sluttmålet og glemme de små gevinstene. Finn også en rutine som fungerer for deg, og hold deg til den. Konsistens er nøkkelen. Jeg skal prøve det. Hva med når du treffer en tøff lapp? Ta en pause, men ikke gi opp. Noen ganger hjelper det deg å komme sterkere tilbake og gå litt unna. Takk for rådet. Jeg føler meg mer forberedt på å takle dette nå. Leksjon 14. Anklagedes rettigheter. Rettighetene til siktede i engelsktalende land er ganske omfattende. Ja, det er de. Alle har rett til en rettferdig rettergang og juridisk representasjon. Det er viktig å sikre rettferdighet servert samtidig som man beskytter individuelle rettigheter. Nøyaktig. Presumpsjonen om uskyld inntil det motsatte er bevist er en hjørnestein i rettssystemet. Jeg har hørt om retten til å tie. Hvordan fungerer det i praksis? Det betyr at du ikke trenger å svare på spørsmål som kan inkriminere deg. Det er en nøkkelbeskyttelse. Det er fascinerende. Det er utrolig hvordan disse rettighetene har utviklet seg over tid. De er designet for å balansere makten mellom staten og individet. Det er et system som streber etter rettferdighet, selv om det ikke er perfekt. Leksjon 15. Et nytt rom. Er det noe annet vi kan gjøre? Jeg vil forhåpentligvis ha det nye rommet klart snart. Det er flott å høre. Kanskje vi kan begynne å planlegge hvordan vi skal dekorere den? Jeg tenkte det samme. Et friskt lag med maling ville gjøre en stor forskjell. Definitivt. Hvilken farge tenkte du på? Noe lyst og muntert? Kanskje en lyseblå eller myk grønn. Noe beroligende, men innbydende. Jeg elsker den ideen. Vi kan legge til noen planter for å få et naturlig preg. Perfekt. Det vil føles som en helt ny plass når den er ferdig. Jeg kan ikke vente med å se den. La oss gjøre det til et koselig og funksjonelt område. Avtalt. Dette blir et morsomt prosjekt. Leksjon 16. En låtskriverreise. Han ble forretningsmann og jobbet en stund som bokholder. Men all fritiden hans gikk med til å skrive sanger. Det er utrolig. Det er inspirerende hvordan han balanserte lidenskapen sin med jobben sin. Ekte. Det viser hvordan dedikasjon kan føre til utrolige prestasjoner. Vet du om noen av sangene hans ble kjent? Ja, noen av dem gjorde det. Han helte sitt hjerte i musikken sin, og det ga resultater. Det er en påminnelse om å aldri gi opp drømmene dine, uansett hvor travelt livet blir. Absolutt. Historien hans er et vitnesbyrd om kraften til utholdenhet. Jeg lurer på om han noen gang hadde forestilt seg hvor langt musikken hans ville gå. Sannsynligvis ikke, men det er det fine med å følge lidenskapen din. Leksjon 17. Carveres legacy.
Carver utviklet også en ny variant av bomull. Han mottok mange priser for sine bidrag. Det er utrolig. Arbeidet hans må ha hatt stor innvirkning på landbruket. Det gjorde det. Han var en pioner i å finne nye bruksområder for avlinger og forbedre jordbruksteknikker. Jeg har hørt om arbeidet hans med peanøtter. Var det også en del av forskningen hans? Ja, han oppdaget hundrevis av bruksområder for peanøtter, fra mat til industriprodukter. Hans dedikasjon til vitenskap og å hjelpe andre er virkelig inspirerende. Han trodde på å bruke kunnskap til å gjøre verden til et bedre sted. Det er utrolig hvordan en persons arbeid kan også vare innvirkning. Arven hans fortsetter å inspirere forskere og bønder i dag. Leksjon 18, potluckmiddag. Hva synes du? Jeg er ganske åpen for alt. Kanskje vi kunne ha en middag i stil med gryteretter. Det er en god idé. Alle kan ta med favorittretten sin, og vi har et utvalg av mat. Nøyaktig. Det tar trikket fra en person til å lage alt. I tillegg er det en morsom måte å prøve nye oppskrifter og dele våre favoritter. Jeg tar med min berømte lasagne. Hva med deg? Jeg lager en dessert, kanskje en sjokoladekake eller noen småkaker. Høres deilig ut. Vi bør invitere noen flere venner for å gjøre det til en skikkelig fest. Avtalt. Jo flere, jo bedre. La oss sette en dato og begynne å planlegge. Dette kommer til å bli så gøy. Jeg kan ikke vente. Leksjon 19, visuals for findings. Det er en god idé å bruke visuelle elementer for å støtte funnene dine. Diagrammer eller grafer kan gjøre dataene klarere. Absolutt. Visuelle elementer hjelper folk lettere å forstå kompleks informasjon. Synes du vi bør inkludere sektordiagrammer eller søylediagrammer? Begge kan fungere, avhengig av dataene. Sektordiagrammer er flotte for prosenter, og søylediagrammer for sammenligninger. Det gir mening. Vi bør også legge til litt farge for å gjøre det mer engasjerende. Godt poeng. En godt designet presentasjon kan virkelig fange publikums oppmerksomhet. La oss samle alle dataene først og deretter bestemme hvilke bilder som fungerer best. Avtalt. Dette vil gjøre funnene våre mye mer virkningsfulle. Jeg er spent på å se hvordan det hele henger sammen. Leksjon 20, bygge et præriehjem. Han bygget sitt præriehus med tømmerstokker han hadde dratt fra bekkebunnen. Det er imponerende. Det må ha krevd mye hardt arbeid og besluttsomhet. Det gjorde det. En av de nærliggende nybyggerne hjalp ham, og de bygde også en tømmerstall. Det er utrolig hvordan samfunn kom sammen for å hjelpe hverandre den gang. Ja, det var en tid da folk stolte på hverandre for å overleve og trives. Jeg kan ikke forestille meg hvor utfordrende det må ha vært å bygge alt fra bunnen av. Det er et vitnesbyrd om deres motstandskraft og oppfinnsomhet. Historier som disse minner oss om viktigheten av teamarbeid og utholdenhet. Absolutt. De bygde mer enn bare hjem, de bygde en arv. Leksjon 21, turplaner. Jeg hørte at du elsker fotturer. Jeg har lett etter noen å utforske stier med.
Det er flott. Jeg har hatt lyst til å planlegge en tur, men har ikke hatt noen å reise med. Vi bør definitivt utveksle tall og organisere noe snart. Jeg ville elske det. Det er en vakker sti i nærheten som jeg har hatt lyst til å prøve. Perfekt. Vi kan begynne med den, og så planlegge lengre turer hvis det går bra. Høres ut som en plan. Jeg tar med kameraet mitt også. Utsikten skal være fantastisk. Jeg skal pakke litt snacks og vann. Vi gjør en dag ut av det. Dette kommer til å bli så gøy. Jeg gleder meg allerede. Jeg også. La oss få det til snart. Leksjon 22. Tekniske problemer. Fungerer enheten din? Kanskje du burde starte den og prøve igjen. Jeg har prøvd det allerede, men det svarer fortsatt ikke. Det er så frustrerende. Har du sjekket om det er en oppdatering eller en feil som forårsaker problemet? Ja, det gjorde jeg. Alt virker oppdatert, men det fungerer fortsatt ikke som det skal. Kanskje det kan hjelpe å starte den på nytt. Noen ganger løser det problemet. Jeg skal prøve det. Takk for forslaget. Ikke noe problem. Hvis det ikke fungerer, kan vi slå opp noen feilsøkingstips på nettet. Jeg setter pris på din hjelp. Teknologi kan være så vanskelig noen ganger. Det kan det virkelig. La oss finne ut av dette sammen. Leksjon 23. Å lære nye ferdigheter. Jeg har tatt kode- og fotokurs nylig. Det har vært en fin måte å lære nye ferdigheter på. Det er interessant. Jeg har også prøvd fotografering, men jeg er fortsatt en nybegynner. Alt handler om praksis. Jo mer du gjør det, jo bedre blir du. Ekte. Jeg har eksperimentert med forskjellige vinkler og belysning. Det er den beste måten å lære på. Koding har vært utfordrende, men givende for meg. Jeg har alltid ønsket å prøve koding. Kanskje jeg melder meg på et kurs snart? Det burde du. Det er en verdifull ferdighet, og det er så mange ressurser tilgjengelig. Takk for oppmuntringen. Jeg skal se nærmere på det. Gi meg beskjed hvis du trenger noen tips for å komme i gang. Leksjon 24. Oppdage stil. Jeg har oppdaget min egen unike stil gjennom prøving og feiling. Det har vært en morsom reise. Det er flott. Å finne stilen din kan være en så givende opplevelse. Det er det virkelig. Jeg har eksperimentert med forskjellige utseende og endelig funnet det som føles riktig. Jeg utforsker fortsatt min. Noen ganger føles det som om jeg er overalt. Det er en del av prosessen. Du vil etter hvert begrense det til det som passer deg best. Jeg håper det. Det er inspirerende å høre hvordan du har funnet ut av det. Bare fortsett å prøve nye ting. Du vil vite det når du finner det. Takk for rådet. Jeg vil fortsette å eksperimentere, se hvor det tar meg. Du har dette. Stil handler om å uttrykke deg selv. Leksjon 25. Planter og humør. Å legge til planter i rommet er en god beslutning. De øker også humøret og reduserer stressnivået. Det har jeg også hørt.
De får plassen til å føles mer levende og innbydende. Nøyaktig. Jeg har merket en forskjell i energien min siden jeg la til noen få til arbeidsområdet mitt. Hva slags planter har du? Jeg tenker på å kjøpe noe lite vedlikehold. Jeg har en slangeplante og en pothos. De er begge enkle å ta vare på og trives innendørs. De høres perfekt ut. Jeg starter med en og ser hvordan det går. Flott idé. Du vil elske hvordan de lyser opp rommet. Jeg er spent på å prøve det. Takk for forslagene. Når som helst. Fortell meg hvordan det fungerer for deg. Leksjon 26. Kjærlighet til bøker. Jeg har likt bøker helt siden jeg var veldig liten. Min mor sier at lesing er en god vane. Det er fantastisk. Å lese har så mange fordeler, spesielt for sinnet. Det er min favorittmåte å slappe av og flykte inn i forskjellige verdener på. Har du en favorittsjanger eller forfatter? Jeg elsker mystiske romaner. Agatha Christie er en av mine favoritter. Jeg er mer opptatt av historisk fiksjon. Det er fascinerende å lære om ulike tidsperioder. Det er også en flott sjanger. Kanskje vi kan bytte bøker en gang. Jeg ville elske det. Det er alltid gøy å dele anbefalinger. La oss gjøre det til en vanlig ting. Å lese er bedre når du kan diskutere det med noen. Leksjon 27. Forskning på universiteter. Har du bestemt deg for et universitet ennå? Ikke ennå, men jeg har forsket på forskjellige universiteter og sammenlignet programmene deres. Det er en smart tilnærming. Hva ser du etter i et program? Jeg vil ha noe som tilbyr praktisk erfaring og har et sterkt rykte innen mitt felt. Det er viktige faktorer. Har du besøkt noen campus? Ikke ennå, men jeg planlegger å planlegge noen turer snart. Det vil hjelpe deg å få en følelse av miljøet. Det er en stor avgjørelse. Det er det virkelig. Jeg vil være sikker på at jeg velger rette stedet for meg. Du gjør alle de riktige tingene. Gi meg beskjed hvis du trenger råd. Leksjon 28. Få mest mulig ut av det. Det er greit å vite. Noen tips til hvordan man får mest mulig ut av det? Definitivt. Start med å sette klare mål og dele med mindre trinn. Det gir mening. Det er lettere å holde fokus på den måten. Dra også nytte av alle tilgjengelige ressurser. Ikke vær redd for å be om hjelp. Godt poeng. Jeg skal sørge for å bruke alt jeg har til rådighet. Og ikke glem å feire fremgangen din underveis. Jeg skal ha det i bakhodet. Det er viktig å holde seg motivert. Nøyaktig. Du har dette. Bare ta det et skritt av gangen. Takk for rådet. Jeg føler meg mer selvsikker nå. Leksjon 29. Retningslinjer for donasjoner. Tar de vanligvis imot skånsomt brukte klær på donasjonssenteret? Ja, det gjør de. De leter alltid etter varer i god stand. Det er flott. Er det noe de ikke godtar? De tar vanligvis ikke skade eller sterkt slitte gjenstander.
Det er best å sjekke retningslinjene deres. Jeg skal sørge for at alt er rent og i god stand før jeg donerer. Det er omtenksomt av deg. De vil sette pris på det. Jeg har også noen bøker og husholdningsartikler. Tar de? Ja, det gjør de. Bare sørg for at de også er i god stand. Perfekt. Jeg skal organisere alt og legge det av denne helgen. Leksjon 30, lunsjplaner. Greit, jeg tror jeg går for en kyllingsalat. Det høres deilig ut. La oss finne en kafé og ta et bord. Det er et fint sted rett rundt hjørnet. De har gode anmeldelser. Perfekt. Jeg er i humør for noe lett og friskt. Jeg også. Det har vært en travel dag, så et godt måltid vil treffe blink. Avtalt. La oss gjøre det til en avslappende pause før vi går tilbake på jobb. Høres ut som en plan. Jeg skal behandle deg denne gangen. Det er så snill av deg. Jeg tar det neste. Avtale. La oss gå over og nyte lunsjen vår. Leksjon 31, kambodsjanske delikatesser. Har du noen gang prøvd kambodsjansk mat? Jeg hørte deres mokfish curry er helt deilig. Ja, det har jeg. Mokfish curry er rik og smakfull, med en perfekt blanding av krydder og kokosmelk. Det høres fantastisk ut. Hva med brødlås? Jeg har hørt at det er en annen tradisjonell rett verdt å prøve. Og brødlås er utrolig. Det er en type salat laget med bananblomster, urter og en sirlig dressing. Jeg elsker hvordan kambodsjansk mat kombinerer ferske ingredienser med dristige smaker. Vet du hvordan de tilbereder mokfish curry? Den er vanligvis laget med ferskvannsfisk, gurkemeie, sitrongress og kroeung, som er en tradisjonell kambodsjansk krydderpasta. Det høres så unikt ut. Jeg vil gjerne besøke Kambodsja en dag bare for å prøve disse rettene i deres autentiske omgivelser. Det burde du. Gatematen der er også fantastisk, og lokalbefolkningen er så imøtekommende. Jeg vil definitivt legge den til på reiselisten min. Kanskje vi til og med kan ta en matlagingskurs for å lære å lage disse rettene. Leksjon 32, matlagingsplaner. Bør vi begynne å lage mat sammen? Jeg tror det ville vært en morsom måte å tilbringe tid på. Det høres ut som en god idé. Hva med denne fredagskvelden? Vi kan prøve å lage noe nytt. Perfekt. Har du noen oppskrifter i tankene, eller bør vi se etter noe på nettet? Jeg har hatt lyst til å prøve å lage hjemmelaget pasta. Det er litt utfordrende, men absolutt verdt det. Hjemmelaget pasta høres deilig ut. Vi kan kombinere den med en enkel tomatsaus og litt hvitløksbrød. Ja, og kanskje en frisk salat ved siden av. Jeg tar med ingrediensene hvis du håndterer kjøkkenoppsettet. Avtale. Jeg skal sørge for at alt er klart innen fredag. Det blir et morsomt matlagingseventyr. Jeg gleder meg. Å lage mat sammen er alltid morsommere enn å gjøre det alene. Avtalt. I tillegg vil vi ha et deilig måltid å nyte på slutten.